Velkommen til Sandnes og til dag 2 i dette 24 timers rittet. Det er nå snaut 5 timer igjen å kjøre til løpet er over. Det slutter her på Sandnes når klokka er 5. Ja, da passerer rytterne som så er med i dette 24 timers sykkeløpet. De tenker på TV-aksjon, de passerer oss nå. De skal nå sykle veien tennis. De sykler nå mot Maurits, hvor de da tar en hel anledning og setter seg på sykkel igjen og kjører sørover forbi sekretariatet og forbi rådhuset. De skal se gjennom 3 runder før de stier med omme, og de kan overlate starten på sykkel. Det ender 4 timer og 3 kvarter igjen til avslutningen av 24 timers rittet. Det har stort sett regnet siden det startet. Det var et lite solgløtt nå, men nå begynner det å regne igjen. Hvis du vil se hvordan dette går, følg med her på ETV.